komme hit og få hørt ting, og det er vel kanskje lurt å, å gjøre litt avtale på førhånd, slik at vi kan få det oppsettet vi har lyst til å høre med deg, og få litt, litt av det. Men du driver med mye annet her også. Du har jo hengt opp litt på, på veggene her. Ja, det fungerer også som kunstgalleri. Så det at vi har vel, det er vel fjerde utstillingen vi har nå i løpet av et lite år. Så skal komme en ny utstilling nå neste måned, så det blir stadig skiftning av, av kunstnere. Og vi har solgt en del bilder. Så her er det hvordan å nyte god lyd og godt bilde. Men lyd og bilde henger sammen på en annen måte her enn det gjør oss ekspert. Akkurat. Så har jeg hørt det at du innimellom får levende musikk inn i butikken også. Ja, det har jo vært konsertene her, og jeg tenker man vil ikke fortsette. Det har gjerne vært i forbindelse med åpning av nye kunstutstillinger, og det har også planlagt andre aktiviteter. Et godt lokale som brukes på mange måter. Ja, det er litt viktig. Så må ikke vi glemme opphavet, nemlig levende musikk. Hei. Det er vi har stengt. Vi kan se.